Hei, hei. Ding dong. Ja, det er det! Nei! Nei! Nei, Thor! Nei, Thor Husom! Thor Husom! Au, au, au! La, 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 la! Det er Tom Bonn. Oi, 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 oi! Nå må du komme igjen, Kurt! Kom igjen, Kurt! Kom igjen, du holder rett i kassa! Kom igjen, kom igjen! Ja! Ja! Give me five. Ja. Gratulerer med dagen, Thor Husom! Det er så deilig! Det er så deilig! Å, så trøyen han! Ja da! Gratulerer med dagen, Edvald Boasson Hagen, Eddie The Boss! Den engelske-brittiske sykkelforbundet har sendt sykkelmisjonærer til Afrika. Nord har Jomfru Maria, vi har Thor Husom! Edvald Boasson Hagen, ja! Edvald foran Thor Husom, vi eier sykkelverden! Nå! Nå tar vi klippen. Se på alt. Oi, jeg gråter. Og så kysser på det.